Lisbeth Ferstad Nordbø på Valmos Kaletta har 4 feil og tiden var 65,39 i første fase. Start nummer 7 er Marlene Olsen fra Rogaland på Lauga. I banen nå. Start nummer 8 Martha Berge og start nummer 9 Benedikte Kjeldhov Tollesykler. Det er klasse 14 vi er i gang med, og bedømningen er over 2 faser, men det ser nesten ikke sånn ut, for av de 10 første er det vel bare en som har gått i fase 2. Her aktiviserte vi stemmene for fase 2 på Marlene Olsen og Lauga, så da får nummer 2 i fase 2 i alle fall. 27,08 var tiden på Marlene Olsen, og feilfri andre fase, og dermed opp i ledelsen i klassen. Vi hadde en